Pålpanna I gang, og du driver med ditt, og Ola, du har trenet deg opp. Hva tror du om resultatene her I dag? Jeg ble overrasket over deltakerantallet. Jeg hadde regnet med 50, og så hørte jeg at det kanskje var nærmere 100. Jeg vet ikke om det stemmer, men overraskende, meget bra. Ja. Rigmor, du har noen historier fra de gamle dager. Det en grunn til at vi står med gul saft her I dag, og skal jeg fortelle om den? Det var når jeg var lite og gikk på klubbrenn nede på Skurvåsen, som nå idrettsplass her I bygde. Da var det et gammelt klubbhus der, og der hadde de fyret opp. Og de som var ansvarlige for å ha drikke, de kom med varmt vatten på en mjølkedunk. Og så hadde de gul saft, så vi fikk varm gul saft etter vi hadde gått klubbrenn. Den tiden så var det ikke inn å drikke rød saft, for det hadde alle heima. Det var liksom litt dårlig. I dag blir det gul saft bak I bålpanna her, og Ola, fra utviklingen når du startet og begynte, kan du fortelle litt om Skrautvål idrettslag og ski langrenn? Ja, jeg kan vel huske fra det aller første merkerennet som vi hadde da, og da startet de oppe I Hauge, som jeg sa, oppe I Jan Ottar og Rangel I Hauge, og da var det ikke hverken rød eller gul saft, men de var med mjølk. Så vi fikk varm mjølk når vi kom I mål. og det var som en av de første ildsjel I bygdene, vil jeg si, en Ottar og Rangel I Hauge. De støttet opp om alt som hadde med idrett å gjøre, og alt som hadde med ski å gjøre I hvert fall. Så det var ondsomt å være skiløper I bygden den tiden der. ja, Ola, du har vært med I mange år I Skrautvål. Kan du fortelle litt fra starten, når det hele begynte? Ja, altså det nye idrettslaget, og det startet I, husker jeg ikke feil, så var det I 1956. Før den tid så hadde det vel vært mange idrettslag opp gjennom her, og det aller første som jeg har lest meg til, det var faktisk startet I 1868. Det var første gang I Skrautvål ble nevnt I skihistoria, og så forsvant det nok utover på slutten på 1800-tallet. Og så var det en Berge som tok det opp at rundt, ja, så vidt etter andre, nei, første verdenskrig. Og da med fungerte det en stund fremover, men så søvnet det nok at på 30, midt på 30-tallet. Og så ble det da startet opp at I 1956. Og siden så har det egentlig vært en stor aktivitet, og spesielt for ski, men også I fotball, friidrett, håndball da. Vi hadde den berømmelige gule safta Rigmor pratet om, og kan du fortelle litt om oppstarten til langrennsgruppa som du var med på? Ja, det var vel egentlig ikke jeg I det, men Anne Kolbjørn Skrautvål, han var nok den første formann I skigruppa I Skrautvål, og han satt til jeg overtok der I høsten I 69. Da var din litt imot mye vilje, men han Olaf I Bakko, Faras Oddvin, han kom med benkeforslag på meg da jeg kom heimatt fra militæret for å si det. Jeg får et årsmøte da, og jeg var egentlig ikke vaksin nok til å si han nei. og derfor så ble det varmt, og jeg tenkte som så en stund etterpå at dette der, det vil jeg ikke gjøre med på, men så gikk det en liten fanden I meg, og etter en 14 dager tid tenkte jeg at dette der, det skal jeg gjøre det beste ut av. Og det har jeg vel gjort siden.